skulle ønske liksom, det fantes en plass som liksom... Jeg håper så sykt isøya kommer akkurat der! Eller, jeg vet ikke hvorfor akkurat der. Hvertfall et sted jeg har så lyst til å skrive. Her er John Wick sitt hus! Det husker jeg, det skal være minnet mitt, ass. Til hvem da? John Wick sitt hus. På Star Wars? Nei, John Wick, husker du ikke han bare... Eller jeg vet ikke om han er fra Star Wars eller ikke, men jeg tror ikke det. John Wick, altså. Nei, det er ikke John Wick sitt hus, ass. Tulla. Det så sånn ut. Først, det her skal være mitt hus hver gang vi lander en chill, ass. Er det greit? Ok. Vet ikke, det er ikke så synssykt bra lurt her, men... Det er så minnefullt nå. Nå går vi bare sånn sykt chill og camper i one by one og sånn, ok? Ja. Husker du når vi gjorde det? Åh, jeg glemte meg! Jeg trodde det... Liksom, jeg glemmer meg sånn nå, fordi når man crasher på Minecraft, så kan man ikke falle ned fra en blokk. Og nå crasher jeg på Fortnite, og da faller jeg jo ned fra en blokk. Jeg glemmer meg hele tiden, jeg. Hva mener du? Eller når man sitter... Eller når man... Skjønt. Eller, du vet hva crasher betyr? Ja. På en måte. Når man crasher på Minecraft, og man har bygget seg opp, på en måte, da kan man ikke falle av blokken når man crasher, liksom. Og så crasher jeg på Fortnite, da, og falt og mistet fall damage. Hvis jeg ikke så mye, da. Hvor mye har du? 77. Nei, 74. Og da kan du få bandasje, da. Å, herlig. Du, de gir deg bare ett liv. Ja, men det er blitt. Men bare kom hvis du ikke ligger ringen, med en gang. Skal bare ta den kongerskisten her. Legendarisk pump! Tuller du, kan jeg få den? Du kan ikke få den, nei. Lagt ifra. Please, har du først av den som er det beste våpen jeg har. Du kan få blå tack. Nei, jeg har grønn pump. Da dropper jeg den blå tack. Det er vokset her. Hæ? Men hvis folk pusher oss, da? Da går vi fra dem. Er fredag, min venn, rekt din hånd opp i været. Kom til meg, det er sånn der tankdritt her. Nei. Åh, skal jeg ta den alene, da? Hva er tankdritt? Ta en slurpebil. Slurpebil? Det går fint, fordi jeg får full kilo uansett. Ok. Bare sjekk på livet mine. Ja, ok. Du drakk big, to bigs, ikke sant? Ja. Og nå er begge gud med ly, da. Men jeg har grå burst og legendarisk pump, så jeg har ikke så veldig sekt med loot. Ja, bra loot, da. Jeg har bra shotgun, men liksom ikke jeg har grå burst. Det er liksom ikke det beste man kan få. Og lilla shotgun. Og jeg har legendarisk shotgun. Åja. Har du begge? Hm? Har du begge? Begge hva? Jeg sa... Du har lilla pump, og så sa du... Og gul pump. Nei, jeg hadde en lilla tech i sted. Å, det er folk her! Men du vil ikke ha den. Du vil ikke ha... Eller jeg hadde en lilla... Skal jeg skjøtte den? Skal jeg? Han står stille! Ok, da dreper du han. Hvis han står stille. Så bommer jeg. Så bommer jeg? Skru akkurat til å si så bommer du. Oi, der da. Der er den. Skitter. Åh, gutt, litt fra da. Bare litt fra. I dag 20. Herlig. Vi tar den. Oi! Dere. Stærlig. Han har gulpup! Åh, kan du få han? Ja, så klart. Tuller du? Du er mitt nære, ser han. Skal jeg prøve å nå skopp?
120. Jeg prøver på noen skop. Nei. Det er ikke så stilkill. Du Du aner ikke hvor mye jeg hittet den. Hvor mye tror du jeg hittet den? 199. Det er sant. Oi. Ja, men jeg hittet den 39 og så med SMG. Jeg hittet den 39 med pump, og så hittet den 19 med SMG. Det kan jeg ikke se med. Da er han akker. Eller så hittet han. Hæ? Eller så hittet han. Nei, han hittet ikke på så godt. Hvordan skulle han egentlig rekke det? Og du synes han var noob. Ja, det går fint. Å, ja, kjempebra loot. Vi må inn i ringen, da. Nå pusher vi ikke flere. Nei. Ja, men hvordan hvordan greide jeg på å snipe? Fordi du suger med å snipe. Og vi skulle jo være dårlig, kjøtta du nå. Nei, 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 jeg klarte ikke å treffe med shotgun. Jeg klarte så vidt å treffe med shotgun. Åh, bra. Jeg tror jeg har fått med. Men vi vinner ingen. Ja, så bare ta ned det siste her. Ja, så bra loot! Tenk på de som dreper oss. Nei, det mente ikke de som dreper oss. Hvis det skjer, det skjer jo ikke, men... Fordi vi vinner dette. Vi fighter når det er 4 igjen. Eller i hvert fall hvis det er 3 igjen. Sorry dere som ser på denne videoen, men vi skal gå og kjempe ganske chill. Det er sånn XP-drit der. Det er ikke folk, det er ikke folk! Sånn! Nå fikk jeg denne smarken bort. Og vi skal, men vi skal svette på slutten, da... Ja, da svetter vi. Da skal vi try det. Men vi liksom, vi gjør det ikke når det er sånn 10 igjen da. Mindre enn det, liksom. Nei, det er 35 igjen når vi har 1 kill hver. Så... Ja, nesten 2. Ja, du var nesten 2. Lukas, sitt. Hello, it's me. Har du fløtt i sexy eller noe? Nei. Jeg har sagt på healing, da. Også, jeg har liksom legendarisk pump på blå jarl. Det er ganske nice loot, sånn egentlig. Jeg hadde lille attack i sted, men... Ja, blå... Oi, du har lyst til å kjøpe mot meg! Jeg går opp på huset. Jeg ser han! Vi pusher han der. Nå svetter vi, ok? Nå på han. Ok. Bomba faktisk på snipen. Jeg er bare sorgslig til å snipe. Herlig. Ok, nå tar vi ikke flere. Eller vi må ta teammaten da. Hvis han gidder da. Og liksom, surprise, men fuck han ikke. Hvis han gidder å liksom gi oss en... Hvis han gidder å fighte oss da. Ja, fordi... Hvis han tør! Hvis han tør, ja. Han var ganske noob da, så... Tipper teammaten også, er det? Å, teammaten er der han! Jeg ser det. Tok han? Han er så blått! Nå tror jeg du virker mer. Nei. Han er så blått! Han het Anomos. Eller Animos. Anomos. Nå tror jeg du virker. Sorry, jeg har bare skapet 300 meter. Nei. Hva tror du? Om jeg hadde nå skapet deg 300 meter og bare... Var det egentlig folk det? Jo, ja, faktisk. Er din prøve eller nubbe? Han gikk uten å hoppe, så nubb. Hvor er han da? Inne i bussen der, tror jeg. Bussen? Å nei, ser han bak bussen! Jeg så han, ja. Ta bak treet. Eller inne i bussen. På broa nå. Jeg skulle jo ikke pushe da. Nei, bare prøve å snakke litt, jeg. Kan du gå, Levi? Da var det lillebrunnen han som sa. Kan du gå, Levi? Å nei, vi burde ikke gå så push! Han er der! Skal vi bare... Snipe han? Det er den siste vi tar. Jeg snipe han. Det er... Nei, ikke! Vi pickaxer! Eller vi pickaxer den siste av de. Det er en blodbaka da. Vi gidder ikke likevel. Det er ikke på lag! Tok han ene.
Eller var det det? Den skåren er min! Ok, den, du kan få skåren. Takk, ass. Det er blå hjertet. Han lagde ikke loot, Jesus! Det er, du kan, han hadde SMG! Du kan få blå hjertet, ja, hvis vi... Dette skulle egentlig ikke bli pushgame, men... Men nå blir det ikke pushgame. Men vi pusher bare bots, ok? Ja, og alle har bots her, så vi pusher alle, eller? Ja. I hvert fall du, tror jeg. Jeg har 4 kills, jeg. Ja. Det er ikke noe sikkert. Veldig mange stjelkill, tror jeg. Jeg har egentlig bare tatt stjelkill på 1. Ja. Men det var ultra, men det er godt. Det var ultra stjelkill. Det var bare 1. Det er ikke så farlig. Egentlig hadde det vært 3-3, men det går fint. Ja, vi teller kills at det sammen en gang stjelkill. Nei, du har 1. Du kastet 1 kill. Nei, jeg har 2. Og ikke si at det var noen som snart prøver å snakke. Det er faktisk noen som prøver å snakke. Det er folk der nede. Og vi dreper de der. Hit 105. Noe? Teammaten? Åh, han snakker på meg. Han er ikke noob. Han er noob. Han er faktisk ikke noob nå. Han blei tryhard. Jeg tror han blei ikke tryhard, han blei en ultrabot! Hit 100! Se, jeg synes det er min, ass. Han andre. Ja, nå er slutt, da. Ja, også er slutt. Nå må jeg se på luten mitt. Nå må jeg se på luten mitt. Men, ja, hvordan lut tror jeg jeg gjør, da? Jeg vet ikke. Det dårligste jeg har er blå. Hæ? Det dårligste jeg har er lilla. Åh. Ja, lilla skar. Legendarisk pump lilla. Nå skal... Eller, du har ikke nå skap, da. Men jeg snakker med det. Du bare... Nå skal du ned. Jeg spiller. Du, det er den lilla skar der. Ja, blå akal. Åh, teammaten! Blå akal. Tok han? Du kan få lilla skar hvis du vil. Ja, blå akal. Dette skulle ikke bli pushgame, og så er jeg 6 kill. Vi vinner jo faktisk her, da. Vi har 10 kills nå. Men hvorfor ikke? Det er lilla skar right back there, hvis du hva. Ja, jeg driter i lilla skar. Okay, ja, blå akal i stedet for. Du sa blå akal ikke fantes, du. Jo. Men det finnes faktisk noe. Jeg sa, faen, finnes det? Jeg trodde du sa det ikke faktisk. Men nå må vi faktisk inn i ringen. Oi, faktisk så må vi det. Run for your life! For that shit, eller? Dette skulle ikke bli pushed, og så har jeg liksom 6 kill. Vi sa det før... Vi må starte å si det før runden. Hva da? At det ikke skal bli pushed, og så... Fordi da får vi flere kill. Men det er jo ikke video, ass. Jeg tror jo da, det kan bli video. Hvis det kan faktisk bli video. Hvis du vil da, hvis du vil. Ja, jeg vil da. Ok, da blir det maybe. Eller det kanskje videoen kommer til å være bare veldig lenge da. Vi kommer til å få 1000 likes, eller? Hvertfall ikke. Jeg har fulgt Oda og alt, eller masse av alt. Ikke noe lenger da. Ja, veldig lite mest. Eller jeg har 185 wood, 999 murstein og 180. Det, jeg har liksom mye murstein, men nesten 285 wood og 180. Nesten alle killene mine har vært med sniper. Å, men kan jeg få litt wood? Litt wood? Ok. Fordi jeg har bare 185. 185, ja. Ta de. Takk. Lurer på hvor de er. Men vi føler ikke gå mye. Da. Vi pusher ikke, nå går vi faktisk chill. Jeg så han da. Nå går vi faktisk sånn, helt faktisk chill. Tror ikke det er... Jeg snarper han da. Ja, da går vi push. Siden du snarper han. Da går vi push. Han gir meg bandasje på sukker, så han er white, tror jeg. Han... Pass på, Lukas. Det skal jeg gjøre deg. Jeg vet det. Teamen som er her, Lukas. Åh, det var noe skilt kill. Hit han 97 white. Jeg tuller, jeg hit deg først 199, altså. 100... Jeg husker ikke hvor mye, men noe med 100... Noe med 100 og... I hvert fall over 150. Han tør du? Ikke. Nei, nettopp.
Jeg øver, han trailer ikke. Ikke. Jeg har 630 pumper, men du må være rekord. Kan jeg få litt, eller? Hvor mange har du, da? 65. Tuller du? Jeg tuller ikke. Ok, da får du hvert fall 277. Takk. Au, au. Skjøyte jeg på deg? Nei. Det er fire. Åh, jeg skjøyte på meg. Jeg vet liksom det. Det er vi mot to. Det er vi mot to. We are gonna win that shit. Vi går oppe der. Da har vi liksom litt Tigran. Nei, vi går her, fordi da har vi Tigran, og jeg ser dem. Hvor da? Hvor da? Der! Hvor er der? Deilig! Vi har Tigran over dit! Ja, han har ikke, de har ikke shield! Du må trap-kille han siste. Nei. Eller hvis vi knocker han igjen, da. Du er litt fun. Oi, det er 37, men han hittet meg. Han hittet meg en bandasje. Hittet 27 år. Hvor er vi? Vi har bildet en fight mot deg. Knocka igjen. Hjelp meg! Hello! Deilig! Bang! Bang, mei! Hvor mange kills fikk jeg? Ok, dette tror jeg blir video, fordi...